God morgen alle sammen, og velkommen hit til oss på NTNU og SINTEF ombord på MS Sandnes. Veldig hyggelig å se dere. Fint vær i Arendal. Det blir nok en strålende dag. Navnet mitt er Siri Hunnes Blakstad, og jeg leder SINTEF Community. Og jeg skal være ordstyrer i denne timen. Vi har også med oss noen på stream, og velkommen til dere også. Litt HMS. Hvis det skjer et eller annet, så skal dere ned og ut. Det sier seg kanskje selv, men... og dere som er på stream, dere må finne ut selv hvor rømningsveien er, for det kan ikke jeg hjelpe dere med. Energieffektive bygninger er en forutsetning for fornybarsamfunnet, har vi sagt. Og det er fornybarsamfunnet vi nå skal skape sammen. I dag skal vi snakke om energieffektivisering i bygg. Hva er potensialet, og ikke minst, hvordan kan vi utløse det potensialet? Dette er et arrangement som jeg har gledet meg spesielt mye til. Da vi var på Arendalsuka i fjor, så hadde vi mange viktige debatter og mye fokus på produksjon av energi, fornybar energi. Og det er noe vi må få på plass, det vet vi alle sammen. Og det er en forutsetning for at vi skal lykkes i den omstillingen vi må gjennom. Men samtidig så slo det oss at det store potensialet som ligger i å spare energi, det var det ikke like mye snakk om. Så i år har vi da en litt annen situasjon rundt oss. Vi har en energikrise. Deler av landet har veldig høye strømpriser. Vi begynner allerede å føle på kroppen effekter av klimaendringer. Det er noe vi må forholde oss til i hverdagen. Og jeg tror at de her, for å få til de store gjennomgripende endringene som vi faktisk snakker om her, så må vi ha en slags sånn sense of urgency. Vi må føle at dette er viktig, og at det er viktig at det skjer nå. Og den temperaturendringen føler jeg at vi har fått i samfunnet vårt nå i løpet av siste tida. Og kan vi da utnytte denne forståelsen for at vi må gjøre noe for å få fart på dette arbeidet med å spare energi? Det tror vi skal få til nå. Det kan hende at det å spare energi ikke er like sexy som det å produsere nye ting, nye løsninger. For vi har prøvd dem ut. Vi kjenner potensialet. Vi har jobbet med det lenge. Mange av løsningene er kjent. Vi kan selvfølgelig utvikle nye løsninger, men veldig mye av det vi skal gjøre foran oss nå, det er for å vite faktisk hvordan vi skal gjøre. Potensialet er kjempestort, men da må vi faktisk ha noen virkemidler som utløser det her. Forskningen vår viser at det skjer ikke av seg selv, men det må skje, og det må skje på vår vakt, vi som er her nå. Vi har analysert bygningsmassen og hvordan den utvikler seg, det skal Nina fortelle mer om etterpå. Og det vi ser er at vi kommer til å bruke faktisk mer energi, ikke mindre, hvis vi ikke gjør noen tiltak og ikke gjør dem nå. Våre analyser viser at vi er langt unna å nå det nasjonale målet på 10 terawattimer effektivisering i forhold til bygg. Vi har krav til energibruk i nye bygg, men 80-90% av de bygningene som vi skal bruke i 2050 har vi allerede i dag. Derfor er det i eksisterende bygningsmasse, det også er et kjempestort potensial. Bare en av fem som har bygget om hjemme, energioppgraderer samtidig som man bygger om. En av fem. Så det er en stor jobb vi har foran oss. Dette gjør at vi ikke kommer i mål med de tiltakene vi har i dag, mener vi. Og derfor er det spennende å få så mange viktige aktører mer på å diskutere hvordan vi kan faktisk lykkes. Med utgangspunkt i forskningen vår så har vi kommet opp med tre råd for dagens, eller av det arbeidet vi har gjort. Det ene er at det er smart å bruke bygningsmassen for å avlaste energisystemet. Det skal vi komme tilbake til. Og at vi må sette nye, mer tydelige mål for energieffektivisering i bygg, slik at vi kan lettere måle og følge opp at vi lykkes. Og så må vi prioritere tiltak og virkemidler for å utløse dette potensialet, fordi det kommer ikke av seg selv. Med det vil jeg gi ordet til seniorforsker i SINTEF, Nina Holk Sandberg, som skal forklare hvorfor vi har landet på akkurat disse tre rådene. Takk for det, Siri. Jeg skal altså presentere arbeidet som vi har gjort, der vi studerer potensialet for energieffektivisering i bygg. Sånn, ja. Først kort om bygningsmassens rolle i energisystemet. I figuren her ser vi energiproduksjon til venstre og forbruk til høyre. Bygningsmassen, som består av boliger og næringsbygg, står for over halvparten av strømforbruket i Fastlands-Norge. Mer enn en tredjedel av samlet energibruk.
Andre sektorer skal elektrifiseres fremover, og det fører til økt forbruk. Energisparing i bygg, det kan gi lavere strømregning til forbrukerne, høyere markedsverdi på bygget, bedre komfort og helse. På samfunnsnivå så frigir det da elektrisitet til bruk i andre sektorer. Og dette er konfliktfri ny energi. I tillegg så reduserer det topplast og behovet for forsterket nettutbygging. Dagens situasjon er at det siden 2016 har vært politisk mål om 10 TWh energisparing. 10 TWh det er like mye som den samlede vindkraftproduksjonen i Norge i dag. Omtrent like mye som Bergen og Stavanger bruker til sammen til alle formål. Alle er enige om at potensialet er stort og at energieffektivisering er lurt. Men likevel så skjer det altså veldig lite. Og bare 1 av 5 som rehabiliterer bygningen sin gjør samtidig en energioppgradering. Det betyr at mange muligheter for energisparing glipper. For den enkelte betyr det høyere strømregning i mange år fremover, og vi skal snart se hva det betyr på samfunnsnivå. Men først må vi bare avklare hva vi mener med energieffektivisering. Og vi har sett på de tiltakene som gir størst effekt. Vi bruker det meste av energien på å varme opp byggene våre, og det som gir størst effekt er da å gjøre bygget lunt og varme det opp smartere. Vi må få på en vinterdyne. Når man bygger nytt, kan det gjøres, og når man likevel skal rehabilitere, så bør man etterisolere når man skal bytte fasade eller tak, og velge energieffektive vinduer og dører når man skal bytte dem. Og skal man drenere, så bør man også etterisolere rundt grunnmuren. Og når vi så har fått en bygning som trenger lite energi til oppvarming, så er det også, har det også mye å si hvordan vi varmer den opp. Og det mest energieffektive er da å ha et vannbårent varmesystem og en varmepumpe. I tillegg så kan man ha solceller på taket som gir energi produsert på bygget, i tillegg til det som spares. Og disse tiltakene gjør energibruken i enkeltbygg mye lavere. Det vi har sett på er hva det betyr på samfunnsnivå hvis alle som rehabiliterer og bygger nytt velger de smarteste løsningene. Veldig kort oppsummert. Vi når ikke dagens mål med dagens virkemidler. Ved fortsettelse av dagens trender så ligger vi an til å ha en økning på 3 TWh energibruk i bygningsmassen i 2030. Vi finner ikke nok også et potensial på 10 TWh sparing, men det er under ekstremt ambisiøse forutsetninger, og langt fra der vi er på vei per nå. Vi har også sett på utviklingen mot 2050. Der finner vi også at hvis vi fortsetter som i dag, så vil det bli en liten økning i energibruken i bygningsmassen. Men vi finner et veldig viktig potensial på 23 TWh spart, hvis alle nybygg bygges som passivhus, og alle bygg som rehabiliteres også energioppgraderes, og vi i tillegg tar i bruk varmepumper i maksimalt potensial. Da kan vi altså spare 23 TWh. I tillegg så har vi sett i et annet prosjekt at det er potensial for 12 TWh produksjon ved maksimal innfasing av solceller. Det betyr at vi finner et samlet potensial på 35 TWh spart og produsert på bygg. Og det er mye. Det er nok til å dekke energi til alle formål i Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger, Arendal. Vi kunne til og med tatt med flere viktige byer. Så energisparing i bygg har mye å si for energisystemet og energibalansen fremover. Flere sektorer skal som sagt elektrifiseres. I figuren her ser vi hvordan NVE ser for seg strømforbruket fremover. Det skal øke. Den mørkeblå delen her, det er bygningsmassen. Og det har da veldig mye å si hvor mye energi og strøm som brukes i bygningsmassen. Om bygningsmassens andel øker eller går ned, har mye å si for totalen, og om hvordan vi klarer å få balansen til å gå opp. For det viktige er jo at balansen mellom produksjon og forbruk alltid må gå opp. Våre tre råd til politikerne kan vi gjenta en gang til.
Bruk bygningsmassen til å avlaste energisystemet. Sett nytt mål for energieffektivisering i bygg. Og for å nå målet, så må nødvendige tiltak og virkemidler prioriteres. Energieffektivisering skjer ikke av seg selv. Bruk bygningsmassen. Det er mye lettere å få balansen til å gå opp hvis bygningsmassen bruker mindre energi. Og det er bred enighet om at energieffektivisering er lurt, og at potensialet er stort. Men det skjer altså ikke av seg selv. Så dagens situasjon er at smarte tekniske løsninger finnes, men tas i bruk i alt for liten grad. EU satser stort på energieffektivisering, og Norge henger rett og slett etter. Det gjeldende målet om 10 TWh energisparing i bygg, det er uklart definert og kan ikke etterprøves med statistikk. Vi anbefaler derfor at det settes et nytt mål som omfatter hele bygningsmassen, at målet settes mot 2050 med delmål for 2030 og 2040. Og så må det utformes en strategi for hvordan målet skal nås og hvordan det skal følges opp. Og så kommer det vanskeligste. Hadde det vært lett, så hadde vi ikke trengt å være her i dag. Alle er enige om at energieffektivisering er lurt, og at potensialet er stort. Men hvordan skal vi få det til? Jeg må være ærlig og si at dette er i utkanten av min kompetanse. Jeg og vi har noen ideer og forslag, og så oppmuntrer vi politikerne og aktørene i bransjen til å ha en god diskusjon og til å utforme, finne ut i fellesskap hva som er de viktigste løsningene for å nå målene. Men vi mener i hvert fall at tiltak og virkemidler må utformes i henhold til målet og strategien. Og vi trenger nok da både gulrot og pisk. For nybygg så kan vi ha strengere krav gjennom oppdateringer av teknisk forskrift. For eksisterende bygningsmasse, som Siri nevnte at det er så viktig, så er det vanskeligere. Men der trenger vi nok en kombinasjon av veiledning, attraktive støtteordninger og finansieringsløsninger, for at den enkelte skal velge å energieffektivisere bygget sitt. Så er det jo sånn at det er lett for alle å velge de kjente løsningene. Og vi trenger derfor kompetanseheving i alle ledd. Jeg håper vi kan få en god diskusjon om dette i dag, og om hva som er den beste veien videre. Takk for meg. Tusen takk til Nina. Veldig spennende å se de her potensialene, og det rammer jo inn diskusjonen videre på en viktig måte. Neste innleder, det er da Kjetil Lund fra NVE, vassdrags- og energidirektør. Dere i NVE har jo en nøkkelrolle som forvalter av energiressursene i landet. Men hva betyr egentlig bygningsmassen? Skal få en sånn mikrofon? Ja. Takk. Takk for invitasjonen og god formiddag til dere alle sammen. Jeg vil begynne med å si at det temaet vi snakker om på dette arrangementet her, er veldig sentralt i den pågående strøm- og energidebatten vi har i Norge. Og det er ikke liksom et helt sånn sidetema, litt sånn marginal greie. Det er veldig sentralt i den debatten som på mange måter dominerer for tiden nå. Fordi det er sånn at skal vi over tid få ned strømprisene i Norge, så må vi styrke kraftbalansen. Og det kan gjøres på to måter, grovt sett. Det kan gjøres med å bygge ut mer kraft. Det må vi nok gjøre. Men det kan også gjøres med å bruke den kraften som vi allerede har mer effektivt. Og dette handler om å bruke den kraften vi har mer effektivt. Og det er der veldig sterke argumenter for å legge større vekt på enn det vi har gjort frem til nå. Og det har vært godt redegjort for forrige talerinnlegg, men jeg har så godt sagt at jeg skal repetere noen av de. Og det ene er at kraftutbyggingen medfører som regel alltid naturinngrep, miljøinngrep, vanskelige avveininger av valg. Jeg tror vi må gjøre noen av de. Men da må vi i alle fall først ha gjort det vi kan uten sånne ting. Både fordi at natur og miljø har en egenverdi,
skal prøve å unngå inngrep, men også fordi at vi vet av erfaring, vindkraft, andre, at vi blir fort sinte på hverandre, det blir fort ugreia når vi skal i gang med sånne prosjekt. Og det gjelder også på nett. Så energieffektivisering og bruk av krafter vi har mer effektivt kan spares både for kontroversielle saker på nett og på kraftbygging. Så det var punkt 1. Punkt 2 er at det er superkraft. For dette ulike teknologier har ulike egenskaper. På mange måter regulerbar vannkraft er liksom top notch, det er aller beste, for du kan bruke det når du vil og sånt. Og så kan du rangere og vindkraft gi vinterkraft, og solkraft virker mest om sommeren, men kanskje ikke så godt når du trenger det som mest en kald vinterdag. Vel, mer energieffektive bygg virker når du trenger det som mest. Ikke sant? Når kraftsystemet vårt er på det mest stresset om vinteren, og vi kan også få en effektutfordring i Norge over tid, så det vil adressere også det. Og ofte når strømprisene er på det høyeste, virker etterisolering som mest. Så det er stor besparelse for samfunnet, og stor besparelse for den enkelte på strømrekninger. Så det er veldig, veldig bra. Så når det gjelder tiltak fremover, så nærmer vi oss fort politikken, og folk har ulike syn på det. Da skal jeg trø litt varsomt. Men jeg vil si at det å tro at en kan få fremskynde dette med tiltak som ikke har noen form for bivirkninger. Altså, når du skal ha tilskudd, så er det alltid en fare for det tyter ut, at det er en eller annen som ikke hadde behøvd det, så får det, det samme med skattelette og reguleringer. Så, ja. Det, hadde det vært en vei frem som ikke hadde noen fare for en eller annen bieffekt, at det hadde sittet en nisse på lasset, og glise med tilskudd som man ikke hadde behov for, så tror jeg man hadde funnet den veien allerede. Men hvilke, om vi skal gå reguleringsruter, eller skal vi gå skattelett, eller om vi skal gå økte tilskudd, det tenker jeg er mer politikkens oppgave. Men det skjer nok ikke raskt nok av seg selv dette. Markedet virker, for all del. Så la oss ikke snakke som om det ikke skjer noe. Det skjer mye. Markedet virker. Men vi har dårlig tid, både i klimapolitikken og i kraftpolitikken, så derfor er det et argument for å bidra til at tempo skal rulle enda raskere, og der har i så fall politikken en oppgave. Tusen takk, Kjetil. Viktige poenger. Vi skal få mulighet til å diskutere det etterpå. Det er kjempebra oppspill til det. Neste mann på scenen, det er Daniel Kjørberg-Schirai, konsernsjef i OBOS. Dere har jo en tydelig klima- og miljøsatsing innen både egen bygningsmasse og på nybygg. Men hva skal liksom til for å utløse en større del av det energieffektiviseringspotensialet? Hvilke virkemidler tenker du fra deres synspunkt er viktig å få på plass? Når det gjelder nybygg, så gir det seg litt selv. Og der er beslutningsprosessen egentlig ganske enkle. Når vi bygger en bolig eller et næringsbygg, så er det vi som bestemmer og tar beslutningen, så legger vi inn kostnaden i kalkylen, og det kan gjøres i morgen. Det som er komplekst, det er de 265.000 boligene vi forvalter i 5.000 borettslag og sameier rundt om. For der er det altså ikke bare 265.000 andelseier skal bestemme. De er kanskje 1,5 i husstand, så det er 400.000 nordmenn som da skal ta en beslutning, og gjerne bli enige om det samme. I en situasjon der renta stiger, ja, strømprisen er høy, men strømprisen får man nå kompensert via generøse støtteordninger fra staten. Men renta er opp, og byggekostnadene opp. Og vi trenger noen virkemidler nå. Vi har fått mange av disse utredningene vi ser i dag. Vi trenger nå at politikerne ikke bare diskuterer hva man skal gjøre i korte bildet, men kommer med noen virkemidler økonomisk. NBBL har bedt om 1 milliard. Det er et puslete krav. Vi kan subsidiere elbilparken i Norge med titalls milliarder over tid. Det må vi i eksisterende bebyggelse hvis vi skal utløse handling. Vi har borettslag i Groruddalen som ruster opp sine boliger for 600 000 per enhet. Det er 20% av boligens verdi. Det er mye, og det var før. Det var før byggekosten steg med 20-30% på denne type prosjekter. Skal vi få folk til å velge å gjøre de riktige tingene, så må de økonomiske virkemidlene på plass nå. Vi trenger parallelt med dette å bygge opp kapasitet. Fordi skal vi gjøre dette løftet, så trenger vi flere hender i Norge. Og da må de hendene på plass. Vi må styrke fagutdanningene. Vi trenger ikke bare kunne mer kompetanse om rehabilitering. Vi trenger flere kvalifiserte hender til å gjøre det. Vi trenger å bygge opp en leverandørindustri som kan industrialisere dette, slik at man får ned kostnadene. For dette er ingen liten investering vi står foran.
Det er milliardinvesteringer som i utgangspunktet man forventer nå, politikken etter nå forventer man skal betale selv av egen lomme. Solcellestøtten i Oslo kommune er 1,8 millioner per borettslag. Det er ikke mye penger hvis du samtidig skal gjøre mye annet. Det er ikke det som utløser det. Fra vår side så har vi nå satt opp en miljø- og klimafond. Det har vi sett opp på over 5 år nå, skal bruke 250 millioner i tilskudd til våre ca. 1000 borettslag som er såkalte OBOS-borettslag. Men det er også bare en liten dråpe i havet. Vi håper de midlene skal utløse at folk kan bruke penger til å kartlegge og finne ut hva de skal gjøre. Men så i mellomtiden så tror jeg at politikere må springe litt fortere enn de har gjort nå og sørge for at noe av den potten som man kanskje hadde tenkt å investere i det korte bildet, kan avsettes til langsiktig verdiskapning. Da får vi løst noe med disse problemene. Tusen takk. Tusen takk, Daniel. Da ønsker vi velkommen på scenen Guro Hauge, som nylig har gått fra Zero til å bli BNL sin nye bærekraftsdirektør. Gratulerer, Guro, og gratulerer, BNL. Det her vet jeg du brenner for, og spørsmålet som du skal stille er jo egentlig, hva venter vi egentlig på? Ja, og det er jo det. Vi har jo hatt veldig mange rapporter som sier veldig mange, mye om tiltakene vi skal gjennomføre. Det har vi liksom, det vet vi veldig godt hva vi skal gjøre. Vi skal etterisolere, vi skal skifte vinduer, og vi har varmepumpe og solceller og sånn. Det er ikke noe problem. Og så har vi fått ganske mange rapporter som også sier hva er potensialet, ikke sant? Noen har sagt 10, noen sier 15, noen sier 13, noen sier 23, ikke sant? Men vi kommer ikke i gang. Vi stopper på en måte der. Vi stopper i debatten om mål og potensial. Og nå må vi ha diskusjon om virkemidler, altså da ble jeg liksom veldig glad nå når Daniel og Ketil og begynner å løfte den debatten. Hva skal til for å utløse potensialet? Hvilke midler er det vi trenger? Statsviteren er jo veldig glad i å diskutere politiske virkemidler. For det vi har hatt til nå, det vi har gjort til nå i Norge, er at vi har kuttet ut det virkemidlet vi hadde på næringsbygg. Vi hadde en energieffektiviseringsstøtte til næringsbygg, den har vi kuttet bort. Og så har vi en støtte til boligeiere som ikke har klart å utrulle det store potensialet. Altså det er bare 9% av de som mottar Enova-støtte, hvor det potensialet er utløst, altså hvor støtten er utløsende. Så vi trenger å tenke nytt knyttet til virkemidler for å få det her til. Danmark har for eksempel en sånn energispareordning hvor nettselskapene blir forpliktet til å spare så og så mye energi i året. Kan det være en modell for Norge? Jeg sier ikke at det nødvendigvis er svaret, men vi må tenke annerledes enn det vi har gjort til nå. Så det vi trenger er jo da energieffektiviseringsstøtte fortsette til bedriftene, som i dag, mange av de har jo store økonomiske problemer på grunn av de høye strømprisene, og så må vi hindre at flere kommer i den situasjonen ved at de kan ta investeringene knyttet til energieffektiviseringsløsninger. Og så er det jo boligeiere da, hvor vi må liksom ta på alvor de utfordringene de har, og hvorfor er det ikke noe som skjer, og en av oss har jo kartlagt de barrierene tidligere. Og det er en, det handler om at det er veldig mye plunder og heft med å skulle gjennomføre dette. Ikke sant? Hva er det jeg skal gjøre? Hvem kan jeg stole på? Hva skal skje med akkurat mitt hus? For akkurat mitt hus er jo veldig spesielt, så hva skal jeg egentlig gjøre? Og så koster det innmari mye penger. Ikke sant? Dagens støtteordninger som er knyttet veldig mye til hovedombygginger og store rehabiliteringer, det koster fort 1-2 millioner kroner. Og det var før økte materialkostnadene. Så i mars anslo regjeringen at vi skulle bruke 25 milliarder på strømstøtte. Det blir nok ganske mye mer. Nå skal jo det være, diskuterer man støtte i bedrifter, og vi har kanskje utvidede ordninger også for privatpersoner. Kanskje når vi 40 milliarder nå ramme, ikke sant? Det er vanvittig mye penger. Kunne vi tenkt på en mulighet for folk som, de privatpersoner som ikke har de store økonomiske utfordringene i dag på grunn av strømkrisen, kunne man for eksempel valgt bort strømstøtte mot en veldig god ordning for energieffektiviseringsløsninger og lokal energiproduksjon. Og det ville jo vært bra for den enkelte. Den hadde jo vært rustet mot høye strømpriser som vi vet kommer til å vare liksom på sikt. Men det hadde også vært bra for samfunnet og for Ketil Lund som prøver å styre kraftbalansen, så hadde det også vært bra. Og for de som vil elektrifisere Norge, så hadde det også vært bra. Så bra for den enkelte og bra for samfunnet. Takk for meg. Tusen takk, Guro. Og da er det jo kjempespennende. Nå skal vi høre litt hva tenker egentlig politikerne og få opp den politiske debatten. Så da ønsker jeg å invitere 3 stykker opp på scenen her.
Det er Alfred Bjørlo fra Venstre, Linda Markesdal fra Arbeiderpartiet og Erik Fløysland fra Senterpartiet. Vær så god. Still dere en pen rekke her. Da blir det spennende å høre. Hva tenker egentlig de ulike partiene er fornuftig å gjøre for å håndtere denne situasjonen og, og utløse det potensialet som vi har snakket om i dag? Og da tenkte jeg først jeg skulle spørre deg, Alfred Bjørlo, Venstre. Og du sitter vel i næringskomiteen. Hva tenker dere i Venstre? Jeg tenker at dette er et område der jeg bare tror en må erkjenne at det har vært mykje politisk god vilje til å gjøre noe, men har ikke lykkes. Dette er, som Kjetil Lund og andre har sagt, dette er et av de områdene der det er overmodent for svære energikutt. Alle vet det, alle er enige om det, men vi har ikke fått det til. Så jeg mener at både analysen og tilrådningene som dere kommer med her i dag er støttet jeg og Venstre 100%. Vi er nødt til å tenke nytt på det. Jeg tror når det gjelder nybygg, så er på en måte svaret relativt enkelt. Der er det å stille mye tøffere krav. Altså, regjeringen sendte nå i juni ut forslag til endringer i TEK 10 uten å stille vesentlig skjerpet klimakrav, krav om klimautslipp og pensjon i nybygg. Det er for dårlig, det er for slappt. Det vi allerede dagen etter det ble lagt frem, da Venstre inn dukket forslag i Stortinget, på at det må vi bare gjøre noe med. Det er helt katastrofe, de nye reglene som kom. Men så er det det med rehabilitering på eksisterende bygg. Jeg tror, som dere sier, dette er komplisert. Det er dyrt, ja. Mykje av det lønner seg uansett, men likevel er det store barriere for å gå i gang. Jeg tror de aller fleste av oss som eier hus opplever at dette er forferdelig vanskelig å vite hva som er rett å gjøre. Jeg tror at å ha en form for mer direkte, enkle støtteordninger er rett. Tanken som kom her på slutten om strømstøttealternativ til å få det inn til rehabilitering, det er en spennende tanke. Jeg vet ikke om det er mulig og realistisk å få til, men den måten å tenke på er i hvert fall stor sjans for. Så det er en ting jeg har veldig tro på, og det er at vi også har gjort det litt sånn voldsomt at skal du ha en overstøtt i dag, så må du dokumentere at du har brukt fagfolk i alle ledd og alle prosesser og alt som er. Det er også en sånn fine tanker bak, men for det første, vi har behov for at forferdelig mange folk gjør forferdelig mye veldig fort. Vi har ganske mange hendige folk i dette landet som er i stand til å gjøre ganske mye på egne bygg. Enkle ting å skifte isolasjon og gå løs. Jeg tror kanskje at der ligger det noe der vi kan lempe litt på de kravene, gi litt mer mulighet for at folk kan gjøre det selv. Der ligger det i hvert fall en mulighet. Men jeg tror vi bare må gripe tak i dette, erkjenne vi har ikke lykkes. Vi er nødt til å raskt få energieffektivisert hele den gamle bygningsmassen vår. Beklager hvis jeg snakker alt for lenge med det. Nei, du er innenfor enda. Veldig bra. Linda Markesdal, Arbeiderpartiet. Hva tenker dere kan utløse det her potensialet? Jeg må bare komme med en liten kommentar. At ordet katastrofe er kanskje litt sterkt i et av de landene som har de beste virkemidlene inn mot både strømstøtte og annen energieffektivisering. Jeg synes det er veldig interessant det du tar opp i forhold til strømstøtte og energieffektivisering. En av utfordringene er jo at vi hele tiden blir presset på i forhold til å gå opp på den strømstøtten, sånn at det vil jo nødvendigvis kanskje gå utover andre ting som vi ønsker å gi midler til. Men som vi har hørt så brukes vi og kommer vi til å bruke mye mer energi i fremtiden, og energieffektivisering er en av de virkemidlene som vi er nødt til å ha med oss inn i sitsen på det grønne skiftet. Og, men det er ikke alle, altså vi får ikke alle til å energieffektivisere hjemmene sine samtidig. Det vil ta tid. Vi får ikke alle bedrifter til å energieffektivisere bedriftsbygningene sine. Det også vil ta tid. Selv om virkemidlet er på plass, og vi har hatt gode ordninger, så ser vi at det tar tid til å få folk til å gjøre akkurat dette. Men det er jo selvfølgelig ingen grunn til å hvile på at det er der vi skal stoppe opp. Og vi ser jo det nå at folk er blitt uhyre interessert i å energieffektivisere byggene sine for det at vi står i den situasjonen vi står i akkurat nå. Og derfor så er jo jeg glad for at
regjeringen har lagt fram en plan med tiltak som skal redusere energiforbruket i bygg med minst 10 TWh til 2030, og den planen skal legges frem i statsbudsjettet for 2023. Det er også viktig for regjeringen at vi støtter husholdningene med lav mulighet, med lav inntekt, sånn at de også skal ha mulighet til å energioppgradere hjemmene sine, fordi vi vet at det er en inntektsgruppe som også ofte bor i hus, som har et stort energiutslipp. Så var det inne på her i forhold til de med høyere inntekt, at kanskje de skulle få energieffektivisere husene sine i stedet for en strømstøtte. Og da kommer vi inn på akkurat det som er det kompliserte. Hvordan skal vi rulle ut disse virkemidlene sånn at de treffer best mulig og flest mulig i samfunnet vårt. Men jeg gleder meg videre til debatten, og det har vært veldig mange gode innlegg, så jeg tar med meg mye godt videre fra. Tusen takk, Linda. Erik Fløystad, Senterpartiet. Du sitter vel her lokalt i Arendal. Hva tenker dere? Ja, vi tenker vel at vi skulle gjerne hatt en annen strømpris enn den vi har i dag, selv om den i forhold til dette temaet er usedvanlig motiverende. Det er samtidig når vi er som lokalpolitiker, så merker du jo at Sintef sitt regnestykke sier jo at det meste av det vi har offentlig bygg burde skrotes med i gang, fordi at det er så kostbart å energiøkonomisere eller effektivisere der. Og det er jo liksom noe av det dilemmaet vi har mellom too good to go og det også skulle bare optimalisere energibruken. Så derfor så er jeg opptatt av at de gode intensjoner som ligger i Hurdalsplattformen kan følges opp nå slik at det er motivasjon uten at vi må ha en så høy strømpris. Og derfor så må vi ha litt gulrotmetoder, enten det er gjennom Enova eller Husbanken, som gjør at vi får tak i en del av disse tiltakene. Så har vi, når vi ser ut på andre siden her, så har vi hatt en diskusjon på estetikk og solceller, som også kommer. Altså vi har masse av disse her kvitkledde områdene, og da er det noen som synes det er ikke pent med solceller. Og så får vi en evinnelig diskusjon på det. Så kanskje vi må tenke litt nytt der, eller at vi kan utforme solcellene slik at ikke de gliser mot oss på en litt sånn, det er omtrent som østlendinger på sommerferie på Sørlandet av og til. Men det er på det punktet der, så har vi en ting til som jeg synes vi burde diskutere, og det er praktikeren. Altså byggmestre som er litt opp i åra, som er med eller sånn, de har noen holdninger til passivhus og til nye energiløsninger som er veldig sånn demotiverende. Så det er en del holdningsarbeid som kommer i tillegg. Men som sagt, jeg håper vi kan finne løsninger uten at vi skal ha den energiprisen vi har i dag i vår landsdel. Takk. Tusen takk, Erik. Det er ikke på planen, men jeg så du hadde lyst til å komme med en kommentar, så du skal faktisk få lov til det før vi går til debatten. Vær så god. Men får vi ord igjen etterpå? Ja. Da tar vi den etterpå. Kjempefint. Tusen takk. Jeg vil bare, klargjøre at vi er veldig opptatt av å ta vare på eksisterende bygg. Absolutt ikke skrote eksisterende bygg, fordi at i forhold til klimagassutslipp, så er jo nettopp det å oppgradere og ta vare på de byggene vi har, det er jo det mest klimavennlige vi kan gjøre. Så det er bare sånn kjempeviktig poeng for oss da. Så vi vil ikke skrote eksisterende bygg. Da vil jeg også be opp på scenen, her blir det intimt og godt, våre tre innledere, Kjetil, Daniel og Guro. Ta dere hver deres mikrofon. Jeg tror vi går litt videre på denne debatten som dere startet på, og at vi får de kommentarene, både fra Alfred og Linda. Du kan få lov å starte, Alfred. Ja, altså det som jeg aldri kom, jeg trodde jeg var helt ute av å kjøre på tid i går, så jeg avsluttet. Altså, det vi, for å komme helt konkret videre, det er jo mulig å komme videre ganske raskt her. Det vi i Venstre har tatt initiativ til nå,
det er noe så praktisk og rett på sak som at nå regjeringen framforhandler en tilleggsavtale med Enova om å bruke de pengene som allerede står på bok, for det har Enova ganske mye av, til å kjøre en ny støtteordning som er rettet mot enkle tiltak i husholdningene, som etter isolering, solceller og slik ting. Sette av 1 milliard kroner i året de neste 3 årene, og få denne på plass umiddelbart. Det fine med Enova er at disse pengene finnes, fullmaktene finnes, så det er ikke sånn at regjeringen trenger å vente på en statsbudsjettbehandling og løyve det neste år. Det er faktisk mulig å gjøre dette her ganske raskt. Og vi har lagt det på bordet som et forslag, nettopp for at vi er nødt til å komme ganske kjapt i gang. For dette er svært potensial i, og litt sånn enkelt sagt, det blir veldig mye fokus på de store tiltakene med offshore vind og nett og hele pakka, men vi er også avhengig, altså for å si det litt tabloid, at kjedelige folk gjør kjedelige ting i kjedelige hus for å kutte strømforbruk. Det er det et enormt potensial i. Jeg glemmer det med kjedelige folk. Vanlige folk heter det i våre dager. Men altså, men at helt vanlige folk i helt vanlige hus gjør basic ting som ikke får avisoppslag fordi det er fancy og nytt, men som er så kjedelig som å sette inn mer isolasjon. Det var derfor jeg kalte det ikke sexy, men vanlige folk kan være sexy, mener jeg faktisk. Linda? Jo, takk. Det er jo sånn at det kommer jo en god del nye tiltak, og det har kommet tiltak. Men det er litt vanskelig å nå gjennom lydmuren nå om hva som kommer som kan være nyttig for både kjedelige folk og vanlige folk og folk flest. men en ting er sikkert at vi vet ikke hva morgendagens teknologi vil bringe, og vi er i stadig utvikling, men vi vet hva vi har i dag. Og Enova har jo kommet med flere nye tiltak, blant annet økt støtte til solcellepanel, støtte til smart strømstyring, smarte varmtanksberedere og kartleggingsstøtte til borettslag og boligsameiere, som er jo et viktig ledd for at borettslagene skal få nettopp komme med rett energisparing eller energieffektivisering i sine lag. Og hvis de søker på den kartleggingssamtalen, så vil de få 50% økt støtte til det da. Kjetil? Takk. Jeg vil ikke gå for langt inn i en politisk diskusjon om ulike typer virkemidler, men bare et par ting som er først bare for å etablere og virkelig eller understreke hvor stort det vi snakker om nå er. Ikke sant? For dette er min erfaring fra sånne strømdebatter, at folk ofte går i ball på tal. Men vi snakker om 10-15 TWh er altså i størrelse 8-10% av samlet norsk kraftproduksjon. Så vi snakker ikke med en liten filleting bak komma og langt ned i hjørnet en plass. Vi snakker med en stor og viktig tema. Midt i den debatten her. Dette er et stort, stort potensial. Det er punkt 1. Punkt 2. Vi må heller ikke snakke som at det er ingenting som skjer. Det er mye som skjer nå, og markedet virker. Altså varmepumpe, salg der, solinstallasjoner, det går rett til værs. Men så virker det ikke raskt nok, for vi har dårlig tid. Men jeg nevner det likevel, fordi at da det er viktig når en skal utforme, når politikken skal utforme tiltak, at en ikke utformer det sånn at en bedøver og lammer det gode arbeidet som markedet nå bidrar til. Det er en jeg arbeidet for en gang i tid og sa at markedet er en god tjener, men en dårlig herre, og det er ganske godt sagt. Så det er å en trenger alle gode krefter, så ja. Men så er det åpenbart noen markedssvikter her, så markedet fikser det ikke det ene. Og det er to-tre av de som er åpenbare. Det ene er at når du skal energieffektivisere eller etterisolere, så er kostnaden, den er sikker, og den er her og nå, mens inntekten er over langen, og den er usikker. Og det gjør at det kan være et samfunnets tidshorisont er lengre, så opptatt av klima, enn den private sin, og kanskje mangler du cashen her og nå også. I tillegg så har du problemstilling om at det er mange, hvis du er leigetaker, så betaler du kanskje strømregninger selv, men eier av bygget, betaler ikke husregninger, og det er han eller hus som må investere, men har ikke selv et økonomisk motiv for å gjøre det. Så her har politikken en oppgave for å sette de to sammen og gi rette insentiver til de rette folkene. Så er det mye snakk om private husholdninger og sånt, og det er fort gjort at tanken går på bygkefeltet
jeg kaller på å si vanlige folk. Og det er viktig, det er riktig. Men også på offentlige bygg og på næringsbygg, vil jeg kaller på å si slå et slag for eller løfte opp. Der er det nok mye ugjort arbeid. Store offentlige bygg, der en kan ha smartere energistyring, mer etterisolering, og også på i næringslivet har det til nå i hvert fall vært litt for slappt med å tenke gjennom disse tingene. Jeg tror det skjer en ny tenkning med de høye priserne som er nå. Det skulle blott bare mangle. Men der også er det ja, rom for forbedring. En nøkterne nedtonet måte å si det på. Men det er noe jeg har lurt på, som jeg tror kanskje du kan svare på, Kjetil. Bruker vi mindre strøm nå når strømmen er dyr? Det er... Nå ser jeg om jeg ser på elasticitet, altså det er ikke hvordan det endrer seg. Men erfaringen fra husholdninger er jo at det er liten ja, elasticitet, som ofte sier på sånn teknisk nerdespråk. Altså at Norge, vi varmer opp med elektrisitet, de fleste av oss. Og når det er kaldt der, så må en gjøre det. På mange måter er strøm et nødvendighetsgode. Så det er ikke store utslag på det på husholdningene. Næringslivet er det nok litt annerledes. Der er det på et eller annet tidspunkt, hvis strømregningen blir for høy, noen som må ta ned et skift eller kaste inn håndkle. Men husholdninger er strømforbruket nok så jamt på. Og så er det klart at den strømstøtten bidrar også til at husholdningen blir ikke eksponert for de strømprisene som du leser om i aviser hele veien. Nå er det stadig ny rekord, og hver dag og hver time så er det i morgen, og den timen så er det alle tider. Og så tror mange folk tror at det er den prisen de betaler, men det er jo ikke det. Du betaler bare 10% av det overskytende 70 øre etter hvert. Og det har sikkert mange fine egenskaper, for det gjør at folk kan slippe å ha klump i magen for om de har råd til å betale strømrekningen, og det er en viktig oppgave for politikken å gi folk gode liv. Men det er klart det har den effekten at det bedøver på sett og vis, at det reduserer insentivet til enkelte til å husholdere på strømmen. Og den avveiningen der mellom effektivitet og fordeling, det tenker jeg det er politikkens kjerneoppgave. Det er politikerne som har kompetansen og mandatet til å gjøre den avveiningen der. Det er ikke et faglig svar på hva som er rett. Jeg kan påpeke den avveiningen, men så skal jeg tro at jeg skal stoppe der. For internasjonalt sett så møter vi, i hvert fall møtt som nordmann i utlandet, litt spørsmålstegn med hvordan vi bruker strøm i Norge, altså som forbrukere, og det kan vi jo kanskje tenke litt over. Guro? Ja, for nå, jeg tenkte, nå sa du, jeg likte veldig godt innledningsvis det du sa da, Kjetil, om at vi må ikke være så redd for at de virkemidlene vi innfører har noen baksider. Ikke sant? Det kommer det til å ha. Noe av det kommer ikke til å være så utjevnende som kanskje noen skulle ønske seg. Det kan være noen som ikke burde fått støtte, som fikk støtte og sånne ting. Og derfor så tenker jeg det er viktigere nå at vi gjør noe. Fordi det du sa nå var liksom, nei, men nå må vi ikke være så redde for å intervenere i markedet, at vi liksom, så her må politikerne passe på. Da tenker jeg, jeg tenker heller at vi trenger litt modige politikere nå, og så må vi tørre å gjøre noe, og så må vi tørre å gjøre feil. Og så gikk det ikke akkurat sånn som vi ville, men så har vi i hvert fall prøvd å gjøre noe, og det er det jeg tenker er liksom veldig viktig, at man ikke blir litt sånn handlingslammet fordi man blir redd for nettopp hvilke liksom markedseffekter kommer dette til å ha. Og så er jeg helt enig i det du sier om at næringsbygg er det jo det aller største og det enkleste potensialet å ta ut. Men så skjønner jeg at man som politikere så er man jo opptatt av de her vanlige folka, de kjedelige eller morsomme eller hyggelige folka, skal ha en forutsigbar økonomi, og vi må ruste dem liksom mot de høye strømprisene fremover. Der hadde jeg liksom noen ting, for jeg tenker at det ene handler om at vi må skille mellom de tingene folk, når folk uansett skal rehabilitere. Da må vi liksom, de folka der må vi ha tak i, og de folka der må gjøre de store grepene, og da må de ha råd til å gjøre det, ikke sant? Men hvis du har alle brukt alle pengene dine på og den utbyggingen og nytt kjøkken og sånn, så har du kanskje ikke råd til de energieffektiviseringstiltakene, så du trenger den cashen, eller du vet ikke om du skal bo der lenge nok til at det er lønnsomt for deg. Og så det er liksom det ene, og så er det de enkle tiltakene, de som hvermannsen kan gjøre i dag, helt uavhengig av om du skal rehabilitere boligen din eller ikke. Og så må jeg si da til deg, Alfred, for jeg ble litt nervøs når du sa, ja, men bare la hvermannsen gå i gang og isolere og holde på, liksom. Og da tenker jeg at det her er litt mer komplisert enn som så. Og vi må passe på at ikke liksom vinningen går opp i spinningen, fordi det jeg tror at SINTEF Byggfors kan få ganske mange skaderapporter hvis hvermannsen skal gå i gang med etterisolering. Fordi vi må passe på der at vi ikke ender opp med fuktskader, så jeg vil heller slå et slag for den kompetansen som trengs, og da at også liksom de
de håndverkerne som skal gjennomføre de tiltakene har den kompetansen, og at det er attraktivt for dem å gjennomføre de tiltakene. For jeg tror mange av de sitter og er ikke helt trygge på hvilke løsninger er sikre. Hva kan jeg faktisk anbefale min kunde, som jeg vet at jeg kommer til, som jeg også kan stå i et erstatningsansvar overfor. Så vi må gjøre dem trygge på de løsningene som de kan gjøre. Så ikke sette i gang med værmannsen og etterisolering. Tusen takk for at du påpekte det, Guro, for det brant også litt for. Men nå har vi to modige politikere som har meldt seg her. Først Alfred, og så Linda. Ja da, nei, det er klart det er litt spissformulert det jeg sa i sted. Men det er likevel noe med å gi folk en følelse av at du også kan være med og gjøre dette selv. Vi har en familie hjemme på, for å ta et helt konkret eksempel. En familie hjemme på vei der jeg kommer fra, han er bygningsingeniør, hun er arkitekt, kjøpte et gammelt, 100 år gammelt hus, pusset opp fra A til Å, fått det ned til passiv husstandard, får ikke en krone fra Enova, fordi de har designet og gjort veldig mye selv, men i kontrakten står det at du må leie gil. Altså, det er et eller annet her, og du har ganske mange hender, for du har bønder, du har andre som... Altså, så det var litt spissformulert, ja, men det er et sånn lite poeng i det. Også, at det er en del rom, tror jeg, for å se hvordan vi kan få enda flere i gang. Så ta kritikken for den lille spissformuleringen på det. Men så jeg har lyst til å kommentere en ting, Kjetil Lund, om dette med næringsbygg og offentlig bygg. For det er helt rett. Og der er jo ikke det problem du har med husholdninger at nær sagt, næring, bedrifter og det offentlige har en lengre horisont på investeringer, bør i hvert fall ha det. Så der burde egentlig ikke det problemet være til stades. Og spesielt i det offentlige, hvor ordfører er kommunen 10 år, og vi har gjort veldig, veldig mye på Enøk. Og det som er fascinerende der er at det er ingen som låner penger så billig som det offentlige. Vi låner jo i kommunalbanken for en helt latterlig lav rente, ikke sant? Sånn at å investere for en kommune... Det er egentlig det minste problemet i denne type ting som lar seg nedbetale over tid. Og det blir gjort alt for lite av rundt om i hele kommunen-Norge. Og jeg synes egentlig det er stort mysterium hvorfor ikke det blir gjort, men det må i alle fall gjort med å politisk nå trykkes på, og både fra NVE og alle oss andre, om at vi må faktisk forvente at alle landets kommuner og andre offentlige byggeigere nå bare går i gang. For der er egentlig ingen unnskyldige. Tusen takk. Linda? Offentlig bygg må helt klart gå i front. Både statlig, fylkeskommunale og kommunale bygg har en stor og viktig oppgave for sine innbyggere og for å vise hva som går an. For den tenker på alle de ansatte som befinner seg ute på offentlig bygg, hva kompetanse de da kan ta med seg hjem til sine hjem når de får en viss kunnskap. Så støtter jeg at det er sertifiserte folk som skal drive med sertifiserte arbeid. Det tror jeg er viktig, men jeg tror også at det er viktig at en tenker at det kan bli lagt til rette for at en kan rive en vegg, for eksempel, selv, og så kan de profesjonelle komme og etterisolere bygningen etterpå. At det trenger ikke være alt gjort fra en profesjonell, men at en kan bli enig om hva som skal bli utført. Men akkurat den bygningstekniske delen skal ikke jeg legge meg opp i, for det har jeg absolutt ingen kompetanse på. Men jeg vil jo også si at i den strømdebatten som vi har nå, og med den energieffektiviseringen, så vil jeg utfordre andre partier til å være med og løfte energieffektivisering inn i den debatten, og at ikke det bare blir en debatt som går på det at den skal krype oppover på meningsmålingene fordi at en ser hva som er populært i dagen å diskutere. For det er akkurat sånn som ble sagt, at det er veldig mange som ikke har fått med seg at de faktisk får en strømstøtte på regningen sin. For det at en ikke går inn og leser på regningen, en har en autofaktura som kommer, men en ser at det går penger ut av kontoen. Og det er en debatt som vi er nødt til å ta, også vårt forbruk også. En ubehagelig debatt, det koker der ute, men vi har et ansvar for fremtidige generasjoner og for både det som vi skal gjøre med bygg, men også energien og hvordan vi forvalter våre ressurser. Da. Så det jeg vil by opp til, det er jo at vi sammen prøver å komme gjennom den lydmuren av diskusjonen som går nå for at vi faktisk får bevisstgjort
både de kjedelige og de ikke kjedelige til å ta energieffektive valg. Daniel? Jeg tror det er viktig i denne debatten å holde det litt enkelt, for vi er midt i denne suppa. Hvem er det som kvalifiserte det å gjøre? Hvem er ikke? Hvem er kompetent nok? Hvilke tekniske rapporter skal vi ha redegjort for? Jeg tror man må tenke enkelt på noen av disse støtterne. Når jeg har en leilighet midt i Oslo by, prøvde å få med de andre i samme. Det er ingen som venter. Jeg har fire naboer som fikk med på å bytte vinduer, 40 leiligheter. Vi gjorde det. Og ekstreme store prisforskjeller på hva du fikk i markene. Men vi måtte bare få gjøre det. Når leietagerne mine sitter der med det dogget på vinduene og strømregningene. Det var ikke min regning. For meg var det det etiske kompasset som gikk inn. Andre bodde der selv. Og det handler litt om, ikke en krone sammen, en over. Det er jo for meg var det en liten investering, for andre en enda større regning. Og så står det på Enova, nei, det er et veldokumentert tiltak, så det støtter vi ikke. Ja, det virker, så derfor støtter vi det ikke. Og jeg hadde kvalifisert håndverket inn i bildet, så her må vi prøve å holde det enkelt. Og så en oppfordring til politikerne. Ikke la særinteressene få lov å dominere når vi nå skal gå inn i virkemiddeldebatten. Det er enten elektroforeningen, eller fjernvarmeforeningen, eller trevareindustrien, eller alle særinteressene som skal ha en støtteordning, akkurat designet, sånn at jeg får stimulert min teknologiutvikling. For det er liksom, hele debatten har jo handlet om alle flytter politikerne, og skal ha en særordning. Og det er jo derfor vi har hatt en så innmari intrikat regelverk hos Enova. Fordi noen har vært inne og lobbet sin ting, og så blir det bare tøys. Til slutt får vi kalle en spade for en spade. Vi får utløst alt for lite, fordi vi har blitt alt for spisse i det vi gjør, i stedet for å se på hva er det som faktisk gir effekt i bredt, og så setter vi inn ordentlige økonomiske virkemidler, og det må dere gjøre nå. Nå er det ledig kapasitet i byggebransjen, flere, fordi det daler på nybygg, både på kontor og på bolig. Nå er det faktisk en slott, der det er ledige, kompetente hender som kan gjøre en jobb, ikke bare i byene, men i distriktene. De rammes jo mest av det som skjer nå rundt. Få på plass virkemidler som vi kan holde kompetente mennesker i arbeid. For det er jo det faktisk handler om i distriktsnæringen. Kompetente mennesker i arbeid som gjør noe som har en stor samfunnsnyttig effekt. Og da kan vi ikke utrede i to år til. De pengene må på bordet nå, folkens. Jeg synes noen av de eksemplene du kom med i innledningen, Daniel, var ganske god. Altså, du må få 400 000 nordmenn til å bli enige om noen tiltak i sine egne boliger. Og det kan komme til å koste opp til 20% av boligens verdi. Altså, hva tenker du kunne gjort en forskjell for de 400 000 beslutningstakere? Nei, jeg tror vi må se helt andre støtteordninger enn i dag. Vi må se at et borettslag som pusser opp for, Lohøgda borettslag som har pusset opp for en halv milliard, de burde kunne fått 100 millioner i støtte. Altså, skal OBOS sine borettslag, de vi forvalter, ruste opp, så snakker vi investering mellom 100 og 150 milliarder kroner. Det er det vi snakker om, folkens. Og det er vi forvalter ca. 10% av boligmassen i Norge. Gang det med 10. Og da skal vi regne potensialet på det nå etterpå. Ja, ja. Men poenget er bare at Lohøgda borettslag, hvis de kunne fått 100 millioner i rehabiliteringsstøtte, og de hadde sett de kronene lå der, og ikke puny 1,8 millioner i solstøtte fra Oslo kommune, og så får de det samme fra Enova, så hadde de. Men de har faktisk bladdet opp de pengene selv, de. Fordi dette var så viktig. Det er en utrolig drivende styreleder som har fått med seg gjengen sin på å gjøre denne jobben. Det er det vi må se hvis dette skal skje i noen måned. Ellers så blir det klattevis og der. Vi kommer aldri til å nå målene våre. Erik? Ja, i forhold til det siste så synes jeg godt vi kan prøve ut om borettslag kan være en spydspiss for å vise at nye ordninger kan gi resultater. Ellers er jeg veldig opptatt av at de ordningene som er, og de som må komme, er veldig lite byråkratiske. Det er ingen som liker byråkrater, og i alle fall ikke hvis de liksom rendyrkes. Så, sånn sett så er greit, vi skal ha stempler i orden på når jobben er gjort, men litt fleksibilitet, og ikke sånn at papirmølla skremmer fra å sette i gang. Ja, takk. Det som er viktig fra sånn bygningsteknisk, tenker vi jo, er å unngå byggskader i fremtiden. Sant? Så det er også veldig dyrt både for samfunnet og for den enkelte. Så det er jo noe med å sette i kravene sånn at man får gode løsninger uten at det blir byråkrati, som det du påpekker. Så det er kjempeviktig.
Daniel, er det en kommentar? Bare en replikk. Vi må sette byråkraterne til å gjøre verdiskapende arbeid, ikke å kontrollere papir. Bruker de kompetente som gjør det du sier, Siri, og sørger for at vi får gode og kvalifiserte råd og god utførelse, men så må vi ikke ha alle de brukerkapasiteten til de beste folkene våre på å sende inn dokumentasjon og håndtere dokumentasjon som er helt unødvendig. Det tror jeg, det er der vi kan kutte et stort byråkrati, både på privat side og på offentlig side. Guro? Jeg kunne ikke vært noe mer enig i det enn det. Jeg vil bare litt tilbake til det med offentlig bygg, fordi det er jo, hvor er det liksom, det monner da i den der kraftbalansen og sånn, så monner det jo dessverre ikke så mye på eneboligsiden, men det monner mye på næringsbygg. Og der tenker jeg at dere politikere har jo veldig stor myndighet da, ikke sant, til å gå inn og intervenere inn der, fordi at det er tross alt hvermannsen som bestemmer om sine egne penger og hva han skal bruke de på. Men på offentlige bygg så har vi sett for eksempel sånn som Statsbygg har jo et stort lønnsomt potensial som de kan ta ut. Men de trenger jo investeringsmidlene. Ikke sant? Så hvis da leietakerne deres ikke ønsker det, eller ikke har fått penger over statsbudsjettet, så skjer jo ikke de investeringene. Og det tenker jeg er litt av det samme som man kan i hvert fall se i en del sånn større kommuner også, hvor du har det eier-leier-problematikken, da, hvor man ikke ser liksom drift og investeringer i sammenheng. Så der tenker jeg at dere har veldig, veldig mye dere faktisk kan gjennomføre gjennom også de... Altså den energieffektiviseringsstøtten som Enova fjernet til næringsbygg hadde direkte konsekvens for hvor store investeringer det offentlige gjorde i energieffektiviseringstiltak. Så der tenker jeg at vi kan gjøre mye veldig, veldig raskt og et stort potensial. Vi må nærme oss slutt, men jeg skal gi Alfred og Linda to korte, dere har bedt om ordet. Veldig kort. Ja, nei, til det siste er jeg helt enig, og der tror jeg bare vi må ta nye raske politiske initiativ når Stortinget er samlet igjen på det. Det er det vi er helt nødt til. Og så er jo, altså der er nok en svær paradoks. Altså vi er nødt til å få ut mer stimulipenger veldig raskt. Som sagt, dette er mulig å gjøre nå, vi har penger på bok, det er mulig å komme i gang med det ganske, ganske raskt. Så er det klart at de beløper du nevner her på hva dette snakker om, de er svære. Jeg tror ingen av oss kan stå her i dag og si at dette casher vi ut og er klar for, men det er jo et paradoks at vi nå bruker, hvor mye vi bruker på strømstøtte, jo 50 milliarder. Altså vi bruker noe helt absurde beløp på strømstøtte, samtidig som det står masse penger på bok allerede hos Enova og andre, men likevel så greit vi å komme i gang. Så jeg tror vi må erkjenne at det er noe med helheten i hvordan vi bruker midler her, så vi er nødt til å gjøre noen raske grep å endre på. Så vi må bare ta den utfordringen der. Men da er 30 milliarder ikke så mye hvis vi bruker 50 milliarder på strømstøtte på ett år. Nå kommer det i hvert fall noe, men jeg skulle bare si ifra, altså, der Venstre og er helt på linje med Arbeiderpartiet og regjeringen, det er jo det at vi er imot tankegang rundt en makspris på strøm og alt dette. Og det er jo nettopp ut fra det resonemanget som Kjetil sier. Setter du en makspris, så har du tatt vekk alle insentiv for å spare. Så det må koste, og så må vi finne det der punktet, og det prøver i hvert fall vi etter beste evne å gjøre, selv om det er en vanskelig øvelse. Det er fint å høre, Linda. Du skal få slutt. Jeg skal være kort. Alle kommuner og fylkeskommuner har byggene i sine områder. Derfor så må jo kommunepolitikken være godt påkoblet den energieffektiviseringen. Og vi må se på hva virkemidler som kan stimuleres inn der også. Og så vil jeg bare si avslutningsvis at det som man har hørt har vært veldig nyttig i dag å få de refleksjonene. Men samtidig så ble det også nevnt lobbyvirksomhet. Og det er helt klart at vi skal basere oss på fakta og litt mindre lobby. Tusen takk. Da vil jeg si tusen takk til panelet. Dagen har gjort meg enda mer overbevist, og jeg var overbevist fra før, om at vi må få på plass omfattende tiltak for å spare energi i bygningsmassen. Vi har laget de her tre rådene, og dere må gjerne ta med en sånn brosjyre og se videre på dem. Det er smart å bruke bygningsmassen for å avløse energisystemet, det vi snakket om. Det må settes tydeligere mål så at vi kan følge opp hvordan vi energieffektiviserer, og vi må også prioritere tiltak og virkemidler for å utløse det potensialet. Og jeg må jo si at vi er helt avhengige av at den debatten vi har her i dag blir tatt med videre utenfor dette rommet og inn i samfunnsdebatten. Det skylder vi samfunnet vårt og fremtiden. Tusen takk.